un look på en ting. Er det noen av dere som har hørt om en sang om en pulsen etter en døde liten? Hva er det kan? Få høre det om. 1, 2, 3. Hør. Tror dere de sjunger sånn i Brasil? Tror dere det? Dette liten bare tappen av en hand. Nei. Brasil, så synger jeg nemlig sånn. 1, 2, 3. Ja, ja, ja.